Stavanger, the most beautiful city. Kom dere opp av sengene, kom dere ut og ha det gøy. Det skal være sol i Stavanger i dag. I verden du måtte befinne deg. Bader, men så kjølig som det har vært i Norge i dagesvis, eller ukesvis, eller for så vidt månedsvis, så tror jeg 18 grader føles faktisk ikke så verst ut. Da. Her i Spania hadde vi jo frøse med sånne temperaturer. Da. Men se i dag, det er bare i dag at det er brukerne i Stavanger. I morgen kommer det regn. Ja, se her. Det er behagelige temperaturer i Frankrike og Spania. Ellers er det generelt ganske kaldt i Europa i dag. Dere får ha en riktig god mandag. Det er trist å tenke på at det nå går mot vinter og kaldere tider. Men samtidig så går det jo mot den nye vår. Ha en riktig, riktig god dag hvor i verden du måtte befinne deg. Bare husk på en ting. Om en uke, ikke stem sosialistisk, ikke stem på Støre. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.